Hei, jeg heter Nils Henriksen. Og jeg er Kjetil Hansen. Og vi er arrangører av Cognac Expo Bergen. Cognac Expo er verdens største cognac-messe. Ja. Der du kan komme, hvem som helst er åpent for alle. Alle fra bedriftsledere til, til vanlig mann i gaten. Vi har tømrer og snekker. Vi har alle folk nå som kommer inn. Så det er veldig kjekt. Og det er, altså, det er den beste arena som finnes i verden, tror jeg tør å si. Ja, det det. For å lære mer om konjak og smake masse forskjellig konjak. Man får smakt så utrolig mye forskjellig. Man får møtt masse folk like sine, man får møtt produsenter. Jeg har reist fra Kirkenes for å komme hit på Cognac Expo. Jeg var spent, vi hadde vondt i magen, for vi visste ikke hva det var for noe, men det har overgått alt med forventninger, absolutt alt. Det har vært en opplevelse for livet. Forventningene var jo å få møte produsenter og prøve litt forskjellige ting, men jeg hadde ikke sett på meg at det var så mye, at det var så bra. Det var, levde opp til forventningene og litt til. Det aller, aller beste med konjak, det er hvis du har noe godt, del det. Den beste konjakken drikker jeg sammen med venner som skjønner hva de blir servert. Til neste år er det 5-årsjubileum. Her kan vi forvente større oppmøte, flere leverandører, større opplevelser og et samlet, styrket fellesskap. Hope to see you all at Cognac Expo Bergen.